God onsdag alle sammen, og velkommen til økonominheten. Kalenderen viser 8. november, en dag der oppdrettsgiganten Movi og selskapet Bevi seiler i medvind på sine kvartalstall, mens teknologiselskapet Crayon straffes hardt for sine. Oslo Børs peker opp igjen etter gårsdagens sure nedtur, selv om oljeprisen opplever et nytt fall. Og i dagens sending så skal vi også snakke om havvind og se et nytt konsept på teknologifronten som kanskje kan redde en industri som sliter tungt om dagen. Vi får besøk av Bjørn Simonsen, administrerende direktør i Worldwide Wind om litt. Men la oss begynne med å titte kort på markedet akkurat nå. Som jeg sa, hovedindeksen opp en snau halv prosent nå til 1270 poeng etter gårsdagens fall da på 2,1. Rundt oss i Europa så er det grønt jevnt over på alle de store indeksene med unntak av Stockholm. Og vi ser også at futures på Wall Street har vist en litt blandet indikasjon da i forkant av at handelen kommer i gang i skrivende stund. Vi så jo der en kraftig oppgang i går som jo bare ga en fortsettelse på det vi kan si er en kanonstart for de amerikanske indeksene så langt i november. Nordsjøoljen derimot har falt ned under 81 dollar fatet i dag. Vi snuste nesten på 82, men nå ligger vi ned 0,7 til 80,83 i spotmarkedet. Og det bidrar jo da til å trekke store kjente aksjer som Equinor, Aker BP og Vår Energi i minus. Om, får vi si, ikke like mye som det fallet de hadde i går, da alle tre var ned flerfoldige prosent og dro ned hele hovedindeksen. Ellers får vi også ta med da Asia. Der har vi sett stort sett røde tall i dag, med unntak av JDC Top 40-indeksen som endte i pluss. På nyhetsfronten, verdt å merke seg, Aker Solutions melder om at deres kunde Vattenfall har gitt grønt lys for vindprosjektet Norfolk Vanguard West. Selskapet bokfører en kontraktsverdi på 4 milliarder kroner. Aker Solutions ble jo i fjor tildelt en kontrakt av Vattenfall i forbindelse med utbyggingen av en havvindpark utenfor Norfolk, men denne ble lagt på is en periode, og analytiker Bård Josef i Pareto skriver en oppdatering, citat, at det er svært uvanlig å se at en så stor kontrakt for arbeider som skal gjøres før endelig investeringsbeslutning foreligger, så Vattenfall er tydeligvis trygg på at de vil gå videre med dette prosjektet. Han ser for seg at Norfolk Vanguard West er produksjonsklar i 2028, og er positiv til at Aker Solutions nå får fylt opp ordreboken sin med en stor og lønnsom kontrakt da i perioden som kommer etter alle disse famøse oljeskattepakkeprosjektene som Aker Solutions foreløpig er i full sving med å levere på, inkludert da Yggdrasil-prosjektet til Aker BP. Ellers så ruller toget med resultatsesongen videre. Vi har fått tall i dag fra Movi, Veidekke, Flex LNG, 2020 Bulkers, Crayon og mange, mange flere. Saga Pure har kommet med tall, og de har gjort en kjapp kule på Norwegian Action, som du kan lese om på FANO i dag. En nedskrivning på Heimdall Power trekker derimot ned resultatet hvis vi ser på bunnlinjen til Saga Pure, selv om altså de fikk inntekter fra aksjetradingen sin i tredje kvartal, og også har gjort en liten trade da tydeligvis nå i fjerde. Movi stiger rundt 4% på sine tall i dag. Mange av tallene var jo kjent fra resultatvarslet som alltid kommer i forkant fra oppdrettsnæringen. Så fokuset har vært på guidingen. Utbytte er også kjent da på 1,50 kr. Den er ned fra 2 med forrige kvartal. Slaktevolumguidingen for i år er ikke endret nå av Movi, og de regner med å slakte da 500 000 tonn i 2024. Det er da opp noe fra 484 i går. Ellers så estimerer Movi at den effektive grunnrenteskatten for deres del vil havne på rundt 10%. Oppdrettskostnaden steg til 5,73 € per kilo i kvartalet, grunnet utfordrende miljøforhold. Og så har vi Crayon da, som faller kraftig i dag. Aksjen ligger nå ned 13,1% og er børsens nest mest omsatte. Selskapet har bedre resultater enn tidligere, men taper fortsatt penger. Endte med et underskudd på 13 millioner kroner, en bedring da fra 80 på samme tid i fjor. Det er den skuffende kontantstrømmen som bidrar til å trekke aksjen kraftig ned i dag. Og for å gjenspeile årets resultat så langt, så skrur selskapet også litt på guidingen sin. De forventer nå en justert EBITDA-margin på mellom 18% og 19%. Det er da ned 1% i begge ender fra det tidligere estimatet. På mellomlang sikt så beholder de guidingen sin på rundt 25%. Og så tenkte jeg å nevne tørrlastrederiet 2020 Bulkers. De fikk et nettoresultat på litt over 5 millioner dollar i tredje kvartal. Utbyttet blir på 20 dollar
dollarsent, som er det høyeste siden mai i fjor. Og når disse er utbetalt til aksjonærene, så har de faktisk tilbakebetalt 87% av all innskudd egenkapital til aksjonærene sine, så da begynner det snart å bli rent overskudd som kommer fra den fronten. Før vi kjører videre, så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den og søke opp økonominyheten i Spotify, Apple Podcast, eller ved å gå inn på fino-podcast. Vi skal ta en dagens gjest og en stor modell her i studio straks, men først så tenkte jeg å vise et litt utdrag fra dagens Børsmorgen, der vi fikk besøk av Nordeas sjef for næringseiendom her i Norge, Thomas Due. Vi har jo sett hvordan Jon Fredriksens Norwegian Property suste inn og fikk kjøpt Arctic-syndikatet Telegrafen her i Oslo på billigsalg for ikke så lenge siden, mens investorene måtte ta betydelige tap. Men hvordan er egentlig presset på eiendomssektoren om dagen? Nå er det flere aktører enn Jon Fredriksen som står klart med sjekkhefte hvis de finner noen gode dealer. Mer om det her. Er det mange som er på kanten at de kan bli tvunget til å måtte selge unna eiendom nå? For det er vel faren at det plutselig kommer masse bygg samtidig som folk må selge? Ja, jeg tror at noen, hvis dette fortsetter sånn som det ser ut nå, så vil nok noen flere måtte begynne å selge i 24. Men man kan jo alltid håpe om en rentenedgang etter hvert, og mange har jo også sikret renten. Det som er superviktig er jo at leietagerne fortsatt er der og kan betale husleie, for da er i hvert fall kontantstrømmen sånn noenlunde ivaretatt. Og så får vi henvendelser, jeg tror sikkert en gang i uken i snitt, fra kapitalsterke investorer som har egentlig penger klare, og de ligger litt som gjedda i sivet nå og venter, og du nevnte jo et eksempel hvor... Det er flere Fredriksen som har penger på boka og er villige til å slå til hvis de får en pris til som er interessant, da. Vi har god grunn til å tro det, og vi får, håper å si, som sagt, ofte henvendelser om ikke vi har liggende litt sånne frustrerte prosjekter i en eller annen hylle som de kan hjelpe oss med. Så det er kapital der, og det tjener så mye penger i næringslivet ellers, og ofte så vil jo de som har... Oppsett har hatt høy inntjening på andre ting, de vil gjerne investere i eiendom, så jeg tror ikke det blir borte som en superinteressant aktiva klasse. Så det er, ja, det er tagere der ute, men jeg tror de sitter litt på gjerdet en stund til og kanskje håper at det skal bli enda mer frustrasjon i markedet. Da skal jeg ønske velkommen til dagens gjest, som mange kjenner både fra hydrogenselskapet Nell og også Saga Pure. Men nå, Bjørn Simonsen, driver du ikke og trader i Norwegian-aksjen som sjef i Saga Pure. Men du har blitt sjef i, jeg holdt på å si World Wide Web, ja. World Wide Wind. Stemmer det. Og du har med deg en modell i studio. For dette, nå snakker vi havvind. Vi snakker havvind, og vi snakker flytende havvind. Ja. Ja. Ja, det er bare at vi drar den inn. Vi kan like godt ta det, for dette er jo, skal vi kalle det et teknologiselskap som du har blitt sjef i? Ja, det er det i aller høyeste grad. Ja. Teknologiselskap som utvikler neste generasjons flytende havvindteknologi, og det som jeg tror blir både neste og siste generasjons flytende havvindteknologi. For de som holdt opp å høre på og ikke ser på, det er jo to, ikke turbiner da, men en vanlig havvindmølle har jo et senter med blader rundt på toppen, ja. Men her har vi jo to stemmer som ligger, holdt opp å si, nesten sideveis, ja. Diagonalt. Ja, ja. Det er en grunn til at vi tok med den modellen her, ja. Men jeg kan jo prøve å forklare litt for de som lytter på. Og det handler jo litt, eller det begynner jo egentlig der, utfordringen til offshore flytende havvind er i dag, og flytende havvind generelt. Og det handler jo om at de vindturbinerne vi har i dag, de er utviklet for å stå på land. Så de turbinerne... Så har vi tatt de til havs og gjort tilpasninger. Ja, sant. Altså, de turbinerne er like egnet til å flytte på havet som seilbåter er til å bevege seg på land, egentlig, sant? Fordi at du har kanskje et 150 meter høyt ståltårn, og så har du 5, 6, 700 tonn med stål opp på toppen av det tårnet hvor generatoren står, og så skal du prøve å få det tårnet til å stå rett opp og ned ut i et flytende element. Så det er klart, du har masse utfordringer med fysikken. Med en gang du kommer ut i flytende miljø, selv på land, så er det jo utfordring med fundamentering og sånt for disse store turbinene. Men når du kommer ut på havet, så forsterkes de utfordringene i alle ledd. Du må bygge kjempesvære, tunge flytere, som på en måte har som rolle å etterligne land, rett og slett. Og du trenger spesialskip for å installere disse turbinene, for de blir stadig høyere, de blir stadig større effekt og tyngre, disse generatorene, eller nacellene som står på toppen av disse her. Sånn at
det blir et spørsmål hvor langt du kan dra den strikken der, for du egentlig må si at det kanskje er en annen måte du skal gjøre dette på, og det er det vi har her. Og veldig, veldig enkelt forklart, så kan du si at vi har utviklet en turbin som er en hybrid mellom en vertikal aksla turbin, vindturbin, og en seilbåt. Ja. Sånn. En seilbåt, det er jo den beste oppfinnelsen vi har i dag for å fange vindenergi til havs. Og karakteristikken til en seilbåt er at den er veldig lett over vann, og så ligger tyngden ned mot vannoverflaten og under vann med kjølen ja. For å skape stabilitet. Så vår turbin, den er designet på samme måten. Det som fanger vinden, det ligger over vann, og det er lett. Mens generatoren, som er den tyngste komponenten i turbinen, den ligger helt, helt i bunnen. Og i tillegg til det, så lar vi også vår, kan du kanskje se da, at den kan tilta. Så vi lar også den her. Den kan duppe i vann og svinge frem og tilbake hele masten da. Ja, så den, hvis det ikke blåser, så står den rett opp og ned. Ja. Og når det blåser, så tilter den med vinden. Og det som er det blåser, det som er tilter den, inntil den går ca. 45 grader, og der stopper den. Og det er klart når det blåser mer, så er det jo mindre område som blir fanget også her, sånn at den har en slags innebygd sikkerhetsventil hvis du får virkelig store stormer. Men det gjør at du får en mye lettere struktur med tyngden i bånd som en seilbåt, og så fanger du vinden her oppe. Men hvorfor har dere valgt to rotorsett, er det riktig å beskrive det som det? Ja, jeg kan jo faktisk gjøre sånn. Ja, ikke sant? Her er jo batteri og greier, så nå har vi jo to roterende rotorsett i studio her, som går hver sin vei. De går hver sin vei, ja. Og der ligger kluet, fordi at en vanlig vertikal aksla turbin, den har kanskje ett bladsett som snurrer rundt ene veien. Og det er for så vidt greit så lenge du er på land. Men igjen når du kommer ut i havet, så får du utfordringer. Hvis du har en turbin som snurrer rundt en akse, så vil den skape et moment nede i bunnen av den aksen. Og det vil jo gjøre at du må ha veldig, veldig kraftig motkraft nede i sparen her da, for å kunne håndtere den løsningen. Men her nuller hverandre ut da, i og med at de blåser hver sin vei da? De nuller hverandre litt ut. Og det vi også gjør da, nå blir vi litt tekniske her, da roterer vi både rotoren og statoren i generatoren. Og enkelt forklart så betyr det at vi får, trenger litt hjelp, så du sa, vi får doble effekten med samme rotasjonshastighet. Ja, fordi dere har skrevet, som jeg kan smugge se på modellen i hvert fall, 42 megawatt, og for de som har fulgt litt med på hva Vestas og Gevardova og Co. driver med, så er det ganske mye, fordi nå husker jeg ikke hva man er på Hywind-tampen, er det 11 megawatt eller noe sånt, og de råeste begynner vel å nærme seg 20, men man er vel midt oppe på 10-tallet et sted på effekt. Så 42 er jo voldsomt mye da. Ja da, det er det. I effekt fra denne vindmøllen. En er på 10-tallet i dag, skal opp på 15, og så begynner det å bli snakket om 20. Og kaffe snakker mer om 42. Ja. Vårt første steg er 24, riktig nok. Litt måte å holde her med. Og så skal vi opp til 42. Men grunnen til at vi kan strekke oss så langt, det er at i vårt design, med at vi har generatoren i bunnen av turbinen, så trenger vi ikke designe den for at den skal være superlett, sånn som Vestas, Siemens, GE, disse her må gjøre. De må jo bruke de letteste, dyreste materialene for å kunne lage en kompakt, lett generator som skal sitte opp på toppen av tårnet. Vi kan ha et tungt beist av en generator nede i bunn, så vi vil ikke ha noen sånne rare earth material, sånn som neodymium og den type ting. Vi vil bruke ferritmagneter i vår generator, og den kan da produseres av en konvensjonell generatorprodusent. Så vi vil ikke ringe til Vestas og Siemens når vi skal ha denne generatoren. Vi ringer til en standardprodusent. Og det gjør at vi står mye friere med tanke på størrelsen på generatoren og kostnaden på den. Samtidig, siden vi ikke har denne generatoren oppe i toppen, men i bunnen, så trenger vi heller ikke disse installasjonsskipene, disse spesialskipene, når vi skal installere denne turbinen. Vi tar den, som jeg får ta løftene av her, det går greit. Vi frakter den ut til site i horisontal stilling, og så har vi noen flyteelementer her rundt sparen, denne i betong. Og når vi da skal installere den, så lar vi luft gå ut av de flyterne, og da tilter den opp. Ja. Så det er ikke understille på Stansted-plattformen, som apropos spar også, en sånn flytende...
Konstruksjonen som ligger delvis under vann. Ja. Så det gjør at vi står mye friere. Vi slipper å snakke med Vestas Siemens, og vi slipper å snakke med Cadeler og Dessert. Ja. Hvis jeg har en slepebåt, så tar vi selvfølgelig den. Men poenget her er at de komplikasjoner... Og ikke bla opp for de råste løfteskipene som Cadeler kan tilby og ettertraktet om dagen. Men vi må ikke det. Men fortell om dette selskapet da, for dette er jo et norsk selskap. Ja. Dere har jo mange kjente partnere på listen, Jotun og Sintef og Veritas, ser jeg Hydro og AF-gruppen, og det er jo nesten en sånn hus-hu i norsk næringsliv av de som er interessert i å komme inn i dette. Men hvordan ser, hvem er det som står bak selskapet? Det er en som heter Stian Valentin Knudsen, seriegrunner, har grunnet mye forskjellig opp igjennom, og dette her er noe av det som... det mest spennende, vil jeg i hvert fall si, så langt. Han eier en god del av selskapet, og ansatte eier også en god del. Og så har vi ekstern investor på ca. 50%. Ja. Men hvor er dere i løpet nå da? For jeg antar dere kanskje ikke rekker å få dette med i Utsira Nord-auksjonen, som kanskje ble holdt i første. Nå får vi jo se da, det er utsatt. Få se hvor lenge den blir utsatt. Men nå sier i hvert fall departementet at de hopper å få dette her i kjørt første halvår. Ja. Men er det klart for primetime hvis noen bestiller det, eller er det fortsatt mange år med utvikling før dette kan kommersialiseres? Det er ikke veldig mange, men vi er nå på prototypstadiet, som er større enn dette. Vi har produsert ferdig en prototypeturbin. Den er 19 meter lang fra topp til bunn, 30 kilowatt. Så den har en viss størrelse. Vi lager to av de. Og de turbinene skal testes på siten til AF-gruppen på Vestlandet, VATS, nå ved årsskiftet omtrent. Og når vi da har fått testet de, verifisert de prinsippene som vi har vist her, så beveger vi oss videre til en 1,2 megawatt turbin. Det har vi tenkt å bruke to år fra start til vi har den i vannet. Det bygger vi også to for å dra med oss læringene fra nummer 1 til 2, så at vi kan få en effektiv utvikling. Og i det vi designer den 1,2 megawatt-en, så designer vi egentlig en 24 megawatt. Men vi skalerer ned når vi bygger den modellen, så vi får teste alle de prinsippene som er viktige i det vi har her. Og da er vi jo ganske klare til å trykke på knappen for en 24 megawatt-test, som forhåpentligvis da får ut i vannet sånn, ja, det blir 5, 6 og 20, etc. Men i hvert fall at vi skal være klar til å kunne levere disse her før 2030. Så da får vi se da, hvor store utsettelser det blir her og der. Hydro sagt at de takker nei forløpig til å delta i havvindaksjonen i Norge nå, men er det sånn dere håper på at det er Hydro via fornybarselskapet deres regn som skal ta dere over målstreken og være første kunde til å faktisk bruke dette i en vindpark? På 2030-tallet en gang, eller? De skal jo levere litt aluminium til oss, så de er veldig interessert i å levere masse aluminium fremover. Og det leverer aluminium og bygger vindparken, ja. Så vi får se hvor de plasserer seg. De ønsker selvfølgelig å være leverandør, og så er jo spørsmålet da, hvem som ønsker å være bestiller og utvikler fremover der. Men hele poenget da, for å si det da, med dette designet, med den løsningen, det er jo å ta ned kosten. Få ned levelized cost of electricity, få ned kompleksiteten rundt hele verdikjeden knyttet opp mot offshore flytende vind, sånn at vi kommer på et nivå som gjør at det kan tas i bruk i virkelig stor skala. Mm. For dere er det jo liksom, hvis vi ser på det som skal komme nå av grønn energi, at på det grønne scenariet til Bloomberg, så skal det jo tripla strømproduksjonen frem mot 2050. Og det vil jo si at du da er på sånn 70 000 terawattimer, og skal du ha det som grønn strøm, så kommer du egentlig ikke utenom offshoreflytende vind. Og for at det ikke skal bli helt avsindig dyrt å legge beslag på masse materialer, så tror vi at det er sånn løsning som dette her, kanskje akkurat denne, som er det som trengs. Nytt, ja, for det er jo noen sånne selvmotsigelser i alt dette her, da. Åpenbart, som du sier, et voldsomt kratt behov fremover. Havvind virker jo veldig logisk gitt at det er masse havressurser, masse areal å ta av. Ja. Bedriftsøkonomisk så kan det jo virke litt risky fordi at du setter opp en vindmølle ved siden av masse andre konkurrenter som også produserer akkurat når du produserer, for det er ikke regulerbart. Det er sant. Men når dere ser da på hva som skjer nå i bransjen, nå har vi jo dette Norfolk-prosjektet som kanskje går videre da, men veldig mange prosjekter i Europa har jo blitt lagt på is. Det samme skjer i USA. Vi ser
Ørsted har jo blitt et kroneksempel på en stor satsing, som jo i hvert fall i USA er skrevet ned til null. Der har de vel investert 4 milliarder dollar, har de sagt. Det er nå skrevet ned til null. Vestas kom med tall i dag. Nå guider de at de skal få en justert margin på 0-2. Den har vært minus, men likevel. Det går ikke sånn veldig bra. Hvordan liksom reflekterer dere over den industrien dere da prøver å etablere dere i? Det er jo tøffe tider der ute for mange, og kanskje spesielt vindindustrien. Man lærer i hvert fall mye nå i forhold til hvordan kontakter settes opp og alt dette her. Personsystemet, sånn er greit. For eksempel. Men det er jo litt sånn positivt og negativt for oss. Altså, vi ønsker selvfølgelig at vindbransjen skal lykkes spektakulært fremover, og vi ønsker å være en del av det. Men vi har jo også et alternativ til det som finnes der ute i dag, som vil ha en lavere kost. Og det er klart, det handler jo om kost, dette her, sant? Det er derfor prosjekter blir utsatt, kansellert, etc. Og da tror vi også at åpenheten og interessen for nye alternative løsninger, den vil bli større, og dermed åpne opp muligheter for oss. Og det samme gjelder jo litt de utsettelsene som vi ser også. Selv om vi gjerne skulle sitte at en fikk etablert en infrastrukturen der ute, som vår teknologi også vil nyte godt av. Ja, for dere ønsker jo kanskje at man begynner å bygge ut parker og sånn for å begynne å få kabelnett og alt det. Absolutt. Ja. Apropos det, hvordan, er det sånn dere er på jakt etter kapital om dagen, eller ligger det litt fremover i tid? Eller? Nei, dette er jo som en hvilken som helst annen tech-startup, og i hvert fall siden vi skal bygge fysiske ting. Det er kapitalkrevende, som er i en prosess der vi nå skal hente inn et større beløp til neste år. Men hvordan ser det da ut? Er det bare et mareritt fordi det er krevende, det er høy inflasjon, det er høye renter? Eller får dere noen åpne dører nettopp fordi at de eksisterende aktørene sliter såpass som de gjør? Og man ser Hywind Tampen har slitt med både forsinkelser og overskridelser, og vi ser danskene sliter. Og ja, nei, det er jo tøffere å hente kapital nå enn det var for 2-3 år siden. Det er helt åpenbart, men gode løsninger, som jeg mener dette her er, det får alltid kapitalen det trenger. Det kan ta litt lengre tid å få den på plass, og kanskje litt mer diskusjon med de potensielle investorene. Men med det makrobildet som er, at nå er det interesse for alternativer, og en del land har ikke så mange andre alternativ enn å bygge ut flytende offshore vind. Altså ta Japan for eksempel, som importerer 98% av all energien. De har ikke noe plass å putte vindturbiner og sånn på land. De må ut i havet, det ble det fått ganske djupt. Så de er super interessert i flytende offshore vind. Så når vi diskuterer med potensielle investorer nå, så er det både i Norge, men minst like mye i utlandet egentlig. Ja, for dette, som du sier, må nesten bli, altså kostnaden må ned hvis dette skal kunne regnes hjem. Absolutt. Ja, det må det. Men det som er interessant å se da, det er jo at flytende havvind, da har du litt færre begrensninger, både på skala og lokasjon, enn du har på bunnfast. Sånn at det vi ser med disse her, det er at vi vil komme ned på samme og under nivå på bunnfast offshore vind, når vi begynner å komme opp i de skalaene her. Ja, for fordelen du har er vel at du slipper å dimensjonere ulike understell avhengig av hvor dypt det er. Du kan bare lave, i teorien i hvert fall, en vindmølle som du kan ankre opp hvor du vil. Absolutt. Ja. Det blir en standard, og den kan gå rundt hele verden egentlig. Men du har jo lang erfaring fra industri og industriutvikling, sånn for Norges del da, når dere holdt på med dette her. Hva kan det bli av industriutvikling i Norge av dette her på sikt da, når vi åpenbart, vi må få kostnadene ned, vi kan ikke lave så dyre flotte ting som vi har gjort med olje- og gassindustrien i alle år, som vi har tjent kjempegode penger på. Det blir et høyere kostnadsfokus. Vi ser at mange land krever at ting blir bygget lokalt for at man skal kunne vinne frem i auksjoner og sånn. Ja. Hva kan vi bli sittende igjen i Norge av dette her? Det er åpenbart en sparekonstruksjon, er jo noe vi er gode på i Norge. Absolutt. Men vil det bli noe stor industri, eller vil dette bli veldig lokalisert avhengig av hvor disse parkene er? Om de er i Korea, Japan eller USA, eller hvor de skal være? Litt begge deler, sant? Dette blir jo svære konstruksjoner. Altså, vi snakker flere hundre meter her.
og en del tonn, selv om disse her er mye lettere enn de andre alternativene, så er det tunge, store konstruksjoner. Så på sikt så vil vi jo ha lokasjoner rundt omkring i verden, kommer å produsere dette her. Og en av våre fordeler er jo nettopp at vi kan ha masse lokalt innhold. Alt ifra master, som vi skal lage i lintre, og bladsettene, som også vil være i lintre og aluminium. Det kan vi få lokalt. Sparen vil være laget i betong, og det tror vi er både mer bærekraftig og tilgjengelig enn stål. Og så har du generatoren, som vi da kan få fra en lokal generatorprodusent. Så enten om det er i Norge, eller i UK, eller Japan, eller en annen plass, så tror vi kan få til en god business med, basert på mye lokalt innhold. Og jeg tror Norge kan sitte igjen med mye aktivitet, arbeidsplasser og ressurser som følger både av en leverandørindustri, men også bygget. Altså Norge har jo Europas beste offshore vindressurser. Altså, vi kan jo bygge ut helt sinnssykt mye langs norske kysten, og eksportere det i form av enten strøm, men også hydrogendioater som ammoniak, metanol og så videre. Vi får følge med, men du sa lintre? Ja. Ja. Litt av det Udo Hotel oppe ved E6 hvis du kjører oppover innlandet? Dette det. I og med at vi ikke har noen tunge, store, tunge, mange hundre tons elementer på denne strukturen, Så mener man at man kan produsere det i det. Da kan hvertfall norsk industri få vise deg frem. Absolutt. Ja. Bjørn Simonsen i World Wide Wind, tusen takk for at du kom til oss. Det ble veldig spennende å følge takk. Med utviklingen, ikke bare hos dere, men hele bransjen fremover. På tappen av sendingen tenkte jeg bare å nevne at vi nå har fortsatt Oslo Børs opp 0,5% i dag. Aker Solutions, som altså har bokført 4 milliarder i kontrakter da, fra Vattenfall, ligger så vidt i minus 0,05%. Movi ser ut til å få en veldig fin dag etter deres kvartalsrapport, opp 4,8% nå. Crayon ned nesten 14. 2020 Bulkers opp 2,6% på deres rapport. Ellers så ligger også BV og Veidekke begge opp nesten 5% da på deres regnskapsrapporter som har kommet i dag. Handelen i USA er så vidt i gang, og det ser ut til at vi får en litt blandet start derfra i de første minuttene i hvert fall. Så kan du følge utviklingen på FI nå utover kvelden. I Finansavisen i morgen så kan du lese Trygve Egnars leder om trøtte saker fra høringen om habilitet i Stortinget. Du kan lese om nykommeren Stainless Tankers i shippingverden. Det blir mer om Røkkes oljeventyr kan bli kjøpt opp av utlendinger, og om at Norwegian og Bank Norwegian har forsonet seg med navnet til banken i en ny avtale. Det var det vi hadde for deg her i dag. Husk at vi er tilbake igjen med Børsmorgen 08.55 i morgen tidlig. Da får vi besøk av Kristoffer Callesen i Fondsfinans Utbytte. Og så blir det økonominyhetene med besøk fra Selvåg boligsjefen 14.30. I mellomtiden så får du som alltid siste nytt på FAN og utover ettermiddagen og kvelden. Mitt navn er Marius Storensen. Tusen takk for at du så eller hørte på. Og så håper jeg vi ses igjen i morgen.